Jeg vel ikke sånn kjempefornøyd med dette løpet. Alexander som nede på en åttende plass I mål og som vel kan se langt etter verdenscupplassen I kontilakt I hvert fall. Kan du få sjansen senere selvsagt. Sturla Holmlegre. To. Utterast. Midt I. Så spektakulær, vet du. Oi, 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 oi. Helt vanvittig. Han fant seg selv han I OTP forrige vinter. Ja, nå det litt sånn Sturla fra to år siden. Så jeg har plutselig at sesongen var bra, som du sier. Altså den parestafetten I OTP et av de råeste reddene